og så går vi til vi blir stoppet, til vi kjørs lenger. I likhet med meg så tenkte nok mange at dette var et godt tiltak, men det vi ser nå jo at veldig mange av de som var for, fordi det skapte arbeidsplasser, tenkte man lokalt, det skapte inntekter lokalt, de ser nå at disse inntektene og arbeidsplassene er marginale, mens dette betyr et fundamentalt tap for befolkningen, rett og slett. Og alle politiske avskygninger føler det samme massive tap av det landskapet som de er knyttet til, og som gir livsglede og mening og identitet. Så jeg tror det stemningsskiftet vi ser nå, det er noe helt nytt. Dette er ikke rabulister eller fanatikere som står på barrikadene. Dette er folk flest som føler at de er ferdig med å miste noe helt avgjørende i nærmere. Det er jo en voldsom reaksjon rundt omkring i hele landet. Vi kan si det sånn at hele kysten står i brann og i protester imot vindkraftverk. Og det som skjer, det er umoralsk. Det er uetisk å gjøre sånn som vi gjør. Og da blir det på en måte litt meningsløst at man i miljøets navn skal ødelegge miljø. For meg er det et paradoks. Det stykkes opp og bygges ned ut fra dette selvbedraget at vi har mer enn nok natur å ta villmarkslandet Norge, ikke sant? Det er evig nok der ute. Og sånn kan det se ut hvis man kjører i fly over det også. Det er jo tross alt grønt der nede. Men under dette grønne så er jo en oppstykket natur. Og det betyr ikke at den er fri for liv, men det er altså som villmark å betrakte, så er den langt på vei tapt. Utbyggingen av fornybar energi koster for nettopp naturen ved at du tar store arealer og ødelegger disse og stykker de opp. For det er kanskje den verste delen med når det gjelder vindmøller. Det er jo at du lager veisystemer og alt mulig som stykker opp og klipper opp naturen vår. Det vi kaller fragmentering. Nå er det 40 ordførere her i Norge som har slått seg sammen i en gruppe og sier det at vi vil ikke ha vindkraft. For våre rikspolitikere har allerede vist at de har ikke gangsyn og ikke forståelse nok for disse problemstillingene til å kunne stoppe dette her. De bryr seg rett og slett ikke. Vi fikk 5000 negative høringsuttalelser på nasjonal ramme. Og hva skjer? Jo, disse høringsuttalelsene, de sa ikke bare nei til nasjonal ramme, de sa nei til vindkraft. Og hva skjer? Jo, Erna Solberg, hun marsjerer ufortrødent videre. Og det hun gjør er å kansellere nasjonal ramme, og så legger hun hele landet åpent for vindkraftspekulanter til å komme og finne seg vindkonsesjoner. Og det er det vi ser i dag med alle disse her utbyggerne som myldrer utover i landskapene våre, og som vil skaffe seg konsesjoner de kan selge til utenlandske finansinvestorer. Du må inn og gjøre inngrep i et område før du får en verdi, og da skal vi kjempe godt. Tusen takk for at vi kom opp og kjempe i dag alle sammen. Det er jo et ekte dilemma på mange måter, fordi man kan si at på den ene siden så har du hensyn til klima, i alle fall er det lett å tenke sånn, og jeg tenkte sånn selv veldig lenge, at man kan ikke si nei til alt, og dette er jo et godt tiltak, det er et klimavennlig tiltak, og det er det isolert sett, helt klart. På den andre side så er det dette med naturinngrepene, og jeg tror i dag så har vi fått en overfokus, altså med god grunn fokuserer vi på klimaendringer og CO2, men det har kanskje gjort at vi har mistet litt av det andre med naturmangfold og tap av natur av syne. Og denne massive nedbyggingen er helt klart at den påvirker biologisk mangfold på en dramatisk måte. Og det mener jeg er et veldig viktig og legitimt argument, den påvirker også vår opplevelse av landskapet. Det har noe å si for livsglede hos veldig mange som sogner til dette landskapet. Hvorfor de på død og liv skal bygges på disse naturperlene? Men det er jo igjen. Det er der det blåser mest, og det er for å tjene penger. Det tar ingenting med klima eller med miljø å gjøre. Det er bare vikarierende grunner, og en betimelig grunn nå, fordi at vi har denne klimahysteriet. Hadde vi hatt et tap av naturhysteri, så hadde vi ikke kunnet nevne ordet vindmøller, er jeg ganske overbevist om, uten at du hadde blitt sett ned på som en skikkelig fornekter og alt som er.